Hver lørdag kan sultne voldinger og studenter gå innom Betel og få seg noe varmt å drikke og noe varmt å ete. Disse glade folka gjør dette gratis. Men hvordan er det hjemme hos disse frivillige sjelene? Endelig er dagen kommet. Oi, hvem er det som ringer på nå? Dette meg! Tror du det? Ja, men I alle. Hvem er denne flotte frøkna ser etter? Johannes. Johannes? Johannes, ja. Jeg kaller han bare sonen min. Flott det, men nå skal stikke og skal på rocken. Ha det bra. Nei, vent! Du gal? Du vet at du ikke kan forlate heimen I kveld! Kom inn, kjære frøken. Så... Du studine på høgskolen? Ja, det stemmer. Jeg skal bli sosionom. Ja, dette mor til sonen min. Hei, hei. Dette syster til sonen min. Hei. Hei. Og jeg far. Ja, da jeg tror jeg skjønte noe, men oss må gå det quiz. Her godsakene. Her mors I godsak. Her systers I godsak. Sånn min sin. Og du kan få fars godsak I dag. Takk. Sonen min kan dessverre ikke være med på quiz I kveld. Han har løymt hva dag det herregud. Herregud, hva da? Herren og Gud, ja! Det kan du ikke trygt si igjen! I alle Guds familier det tradisjon Og samle alle sammen utan teknologi Borle søkt noen salmer Ekner aldri nok Mor serverer pølser Med sprøvstekt løk på topp Vet du kveld I fred I heimen Vår Herre inviterer til fest Vet du kveld I fred I heimen Familien min og Gud best. Med pakker og bludo og putter ostepopp I ei skål. Hvem kaster terningen først? Herren vår. Mor hvor titler datter, datter titler far. Nå har vi alle titler krig, fri med alle vår. Vet du kveld I fred I heimen, vår Herre inviterer til fest. Vet du kveld I fred I heimen, familien min og Gud best. Vet du kveld I heimen, vår son har med en venninde. Håper du ikke ødelegger Vet du kveld Vet du kveld I fred I heimen Vår Herre inviterer til fest Vet du kveld I fred I heimen Familien min og Gud best Du må jo ta mer pølse.